vi har blitt mer bevisst at vi alle sammen har en psykisk helse, da. Gjennom at vi snakker om det, så kan vi få mer forståelse rundt det. Og så hjelper det også de som er i situasjonen, tror jeg, at de rundt har mer kunnskap da, om hvordan det kan være. Alle har vi en syke, og alle befinner oss til enhver tid en eller annen plass mellom god og dårlig helse. Det kan være som en forkjølelse i sjelen som går seg til. Det kan være som en kraftig lungebetennelse vi trenger hjelp til å bli friske fra. Men vit, dersom du sitter hos psykologen, så har mange suttet i den stolen før. Du ser bare ikke hvem det er når du passerer dem på gata. Alle går og kjenner på negative tanker, uansett hva du gjør. Om det er jobb eller hva du gjør generelt i livet. Så kan en person se tipptopp ut, men så kan du være på et helt annet sted inn i hodet. Og det har jeg selv kjent på, med tanke på min jobb. Jeg lurer på om det var 2018. Vi hadde liksom høyst opp denne kampen, hjemmekampen mot Brann. Vi skulle på en måte knuse dem og sånt. Og så, for min del så var det, hadde jeg en god sesong, og ting gikk bra. Men akkurat den kampen her, så gikk alt rett. Altså, jeg tapte første duell, 1-0 til Brann. Jeg følger ikke med på et løp som kommer bak meg, så jeg gir ball til en Brann-spiller, 2-0. Vi taper 3-1. Og da, med tanke på tanker, så var det, som du sier, det bare bam, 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 stablet seg. Til slutt så kunne jeg sagt at jeg følte meg som en hagegnom. Altså, jeg var så liten. Og det var rundt der jeg hovedsakelig begynte å jobbe mest med det mentale, da. For å prøve å på en måte overvinne min egen frykt. Og overvinne meg selv, da. Så det er absolutt ingen god følelse. Jeg tror mange andre mennesker kan føle det i en helt vanlig jobb, eller generelt i livet, at ting kan føles for mye, da. At du føler deg, sånn som du ser, du er litt sånn panisk, da. Jeg kan love deg, jeg hadde angst når jeg våknet opp dagen etterpå. Da tørte jeg ikke gå på butikken engang. Det var, fordi det er litt sånn, min jobb er jo liksom, du skal prestere, sant? Og jeg er jo sinnssykt opptatt av å gjøre det best mulig, å være best mulig, og gjøre det beste for klubben. Og når du da ender opp med å bli, du finner vel ikke en klarere syndebok etter en kamp der ting har gått skikkelig dårlig. Så vet du, aviser står det drit, altså, følelsen jeg har inni meg er ikke bra. Så da kan jeg si, da føler jeg på angst. Sterk angst, men det er jo sånn, det er en ting du må jobbe med. Altså, fordi fotball er jo en ting som enten så går det bra eller så går det dårlig. Og det er det å håndtere når det går dårlig. Jeg tror det er der vi kan få mest ut av det. At du vokser som, ikke bare person, men som fotballspiller også. Jeg skulle ønske jeg kunne sagt at jeg har den evnen til å bare blap, den knapp, sant? Men det tar tid. Det å kverne opp, eller å klare å snu det til det positive, da. Og det er ofte det, jeg har ikke lest hele boken, men jeg har holdt på å lese en bok som tar for seg det med at du har følelser, og så har du den sånne langsomme tenkingen. Og jeg er jo ofte, når ting går skikkelig dårlig, så reagerer jeg på
de umiddelbare følelsene jeg har da. Og det er ofte da du ikke klarer å på en måte komme deg vekk fra situasjonen og se det mest logiske da, at du kun er liksom følelser, og da blir det ofte negativt da. Her i klubben ser vi jo veldig følelsesmennesker, så jeg vil ikke si vi er bare sånn, altså sånn, det er mye følelser også, men kunne absolutt være mer åpenhet om den mentale biten, fordi du har, det er veldig forskjellig hvor folk er. Noen spiller fast og flyter på en bølge og bare selter litt ned sky high, og så har du noen som ikke spiller det hele tatt, som burde vært på samme sted, men som har tyngre dager fordi du føler du møter motgang, og det igjen gjenspiller hva du tenker, som igjen hvor du er mentalt, og at du føler deg mindre da. Det er aldri en god følelse å vise følelser, egentlig, synes jeg. For det er jo noe du ikke har kontroll på. Jeg bestemmer jo ikke for å vise følelser, det er jo noe som bare kommer av seg selv. Og da går du ut av komfortzonen, og da skjer noe som du ikke har kontroll på. Hate Tore på sporet, for eksempel. Det er det verste programmet som er, for da er det jo garantert at når de finner pappen eller mammen, så er det jo garantert at det da skjer et eller annet. Så du har jo følelser, men det tror jeg noe som kommer med årene. Jo eldre du blir, jo mer sentimental blir du. Så det går bare en vei. Jeg var 11 når pappa død. Og da snakket vi, jeg kan aldri huske at vi snakket om det etterpå. Jeg fikk en uke på landet hos tante, onkel og bestefar. Mens de forberedte begravelsen og sånt. Og etterpå så ble det aldri snakket noe om det. Så det, du er på en måte oppdratt til å stå i det. Livet må gå sin gang, og du må bare liksom peise på videre. Men jeg tror nok min mor sørget i 40 år til hun død, holdt de på seg. Vi merket jo det når vi rydda opp etter natt. Det var jo en del notater og lapper som hun ikke har vist meg tidligere, som dukket opp da. Og det var, du merket jo når hun fikk Alzheimer, så havnet hun tilbake igjen. Og det var ikke bare hun som flyttet inn på Alzheimer. Det var jo, pappa flyttet jo inn han også da, etter noen år. Så da kom jo en del ting tilbake, men vi har aldri snakket om, om det som skjedde da. Det bare gikk seg til, liksom. Kjetil Wendelbo Ånesen har jobbet i psykiatrien og jobber nå som seniorrådgiver i Husbanken. Han er sunn, godt trente, har en god bakgrunn og en lovende fremtid. Ingen kunne gjette at han hadde skikkelig tunge dager. Jeg har jo i mange år hatt en sånn tilbakevendende litt sånn tristhet. Jeg har vært bevisst på det. Jeg har tenkt at det har dreid seg om litt sånn høstdepresjon, litt sånn det som man liksom snakker om til daglig. Altså mandag er kjip og november er mørk og de tingene der, og så har jeg på en måte liksom tilskrevet det hele tiden. Og så var det vel egentlig på sommeren 2020, hvor jeg ferie og hjem med barna til Haugesund. Og alt lå jo på en måte da til rette for ferie og god tid, og ingen sånn umiddelbar utløsende årsak, men plutselig så bare ble det helt svart. Ting føltes helt grusomt, ting føltes meningsløst. Jeg er jo to sønner som jeg er fantastisk glad i og som betyr alt for meg, men på tross av det så får du en sånn følelse av at det betyr ingenting. Det er bedre hvis du ikke, altså, ja, et ønske om å ikke eksistere, rett og slett. Det kom litt som en sånn slag i trynet, veldig overraskende, og jeg trakk meg tilbake, isolerte meg en del, gikk sånn ut på kvelden og gikk for meg selv, gråt mye, ja, i det hele tatt. Og så var det da noen uker, jeg fikk jo da, det var jo, ble jo på en måte veldig tydelig for familien min da, at for min mor og far og sånn, at dette var alvor, at det var noe, men det var vanskelig for meg å sette ord på det.
Og så på slutten av sommeren så tok jeg jo det rådet om å faktisk snakke med fastlegen om dette, få henvisning til DPS som jeg fikk. Fikk hjelp veldig fort. Jeg har jo tenkt at det var ikke noe poeng å oppsøke det tidligere, fordi jeg ikke har tenkt at jeg er ikke syk, altså jeg er i hvert fall ikke syk nok. Men når legen min da sendte en henvisning, så gikk det vel 2 dager, så hadde jeg DPS på telefonen og fikk da en vurdering og har fått hjelp siden. Ikke noen innleggelser, eller, og jeg har knapt hatt en sykedag fra jobb i den perioden, men jeg fikk altså hjelp når jeg trengte det, og har på en måte kommet litt sånn ut av det da, men det har jo gått, altså det går jo i bølger, og får jo fortsatt hjelp. Det handler jo mye om selvbildet til folk, dette her. Og det som er den responsen jeg har fått ofte, er jo at jeg hadde ikke trodd det om deg. Fordi at man utad virker, og sånn er det jo veldig mange som, det er veldig mange som gjør det, altså virker at man har kontroll i livet, ting går bra. Man har et hus, og man har en familie, og man har en helse, og altså jobb og alt dette her, og det er på en måte alt det ligger til rette for, det er bra, og så er det likevel noe som ikke er der. Og det er det jeg opplever at andres respons overfor meg, og jeg ser jo det samme hos de. Det er folk som snakker med meg, som sier at de har opplevd det. Folk som jeg tenker på som altså vellykka, oppegående folk, som man på en måte ikke, du har ikke umiddelbart antatt det. Det er ikke, du har liksom ikke tenkt at det er, at dette er en deprimert person. Sveinung Stensland er utdannet farmasøyt, sitter på Stortinget for Høyre på det 9. året og har hatt en lang rekke styreverv. Du leser om han i aviser, ser han på TV og hører han på radio. Han har en egen ro rundt seg, men han er mer enn det du ser. Først av alt så har jeg ikke så sterk syke og har mine indre demoner så det holder. Og det er mye som ligger over meg og plager meg og masse i mitt liv som jeg opplever er krevende. Så jeg er alt annet enn sterk. Men det du kanskje ser er at jeg har funnet en ro rundt den jeg er. Jeg har akseptert mine liter, holdt jeg på å si, eller mine svakheter, og bruker det gjerne som en slags styrke. Men jeg har virkelig mine issues, altså når det gjelder mitt indre liv. Så, og som sagt, det tror jeg mange har. Det er mye bekymringer, og jeg bekymrer meg for alt mulig. Men det som jeg bekymrer meg for er som regel ting jeg ikke kan gjøre noe med. Så mitt triks er jo da å prøve å legge, altså tenke meg ut av meg, men dette kan ikke du gjøre noe med. Og så kommer du videre. Men når jeg er i en rolle der jeg vet jeg jobber med ting jeg kan gjøre noe med, da gir jo det meg en veldig mening i det jeg holder på med, og da fremstår jeg nok sikkert som veldig trygg. Men jeg er ikke trygg på meg selv i det hele tatt. Helt frem til nylig så har jeg jo vært dritnervøs for å gå på talerstolen i Stortinget. Altså skikkelig. Jeg synes det er ubehagelig å ta ordet på gruppemøter. Jeg synes det er ubehagelig, spesielt Høyres landsmøte. Det er forferdelig. Men du lærer deg å takle det. Så, og nå som jeg skal være i opposisjon, så må jeg jo være enda mer i stortingssalen, så det blir et harde bud. Men nå har jeg skapt en trygghet. Nå går jeg opp uten manuskript. Nå går jeg inn. Men jeg synes jo det er mye enklere å sitte i en debatt. Fordi da er det en dialog, mens når du skal holde et innlegg, så er det bare du. Du kan liksom ikke korrigere kursen du må dure på, og da må du liksom ha en hod og en hale på en helt annen måte enn når du er i en debatt der du mer bryr med standpunkter. Jon Harald Log er daglig leder i FK Haugesund. Han har hatt flere lederstillinger i industrien, men trives også veldig godt på gulvet. Tunge arbeidsdager har det vært lite av. Men det siste året har det vært litt mer vanskelig å lukke døra når han kom hjem fra jobb. Det er når du kommer hjem fra jobb at du kanskje kjenner på den der følelsen av å være sliten. Og når det blir stille rundt deg, at du på en måte får tanker. For når du er på jobb og det koker rundt deg, så har du har ikke tid til å tenke på deg selv eller tenke på noe annet, liksom. Men ofte, når det var
når det skikkelig dårlige dager, når det var på det verste nå i pandemien, så var det jo sånn at du lå jo nesten i fosterstilling på sofaen for å roe deg ned, så du kunne legge deg på kvelden for å være klar til en ny dag neste dag. Sofie Frøysaa er utdannet lærer, men jobber fulltid som foredragsholder, programleder og komiker. Hun er god på å sette ord på det andre kanskje ikke tør å snakke om. Og fordi hun har egne, vanskelige og dyre kjøpte erfaringer. Jeg er veldig opptatt av det å normalisere vanskelige følelser. At vi må snakke om det som er vanskelig. Og at vi trenger ikke å sykeliggjøre normale følelser. Altså engstelse og nedstemthet er en del av livet. Og spesielt i tenårene, da er det veldig vanskelig å være til. Altså, det er tidenes styrkeprøve. Og det er viktig å minne ungdom om at det skulle bare mangle at du er stresset, det skulle bare mangle at du er nervøs, det skulle bare mangle at du er trøtt. Det er veldig mange utfordringer når man er ung, og hjernen er jo under arbeid. Så det er egentlig sånn, man har egentlig en unnskyldning for hvorfor man har glemt å gjøre lekser, eller ikke klarer å sove, eller ja, har det vanskelig da. Så vi kan alle kjenne på at livet er vanskelig, men spesielt i tenårene da. Linn Hovden er spesialhjelpepleier med videreutdanning i psykisk helsearbeid. Nå jobber hun som miljøarbeider på Lillesund skole. Hun har også hatt foredrag om psykisk helse, der hun åpner opp om egne utfordringer. Det er viktigere for meg å dele en gang for mye enn en gang for lite. For meg er det livreddende. Og det tror jeg veldig mange sitter inne med. Og derfor er det viktig å alminneliggjøre det. At det er det forskjellige grader av psykisk ustabilitet. Og det er mye hjelp å få. Og det er mange som kanskje ikke trenger den typiske behandlingen. Men det er det som jeg synes er viktig med å alminneliggjøre det, at det folk skal få lov til å komme lettere ut av den humpete hverdagen. Da. Det kan være farlig å dele, for du kan få lett at du blir mistolket. Og jeg tror det er det som gjør at mange er redde for å fortelle om sin syke. Når han er både stabil, men også ustabil. Det er jo da folk ikke snakker. Det er veldig lett å tenke at nå har jeg det bra, jeg er glad i dag. Og deler det. Altså, det er veldig lett å dele det med en gang, når du har en god dag. Men det er jo syken vår, det er jo. Det er en stor del av syken vår med gode tanker og gode følelser. Men så er det den, har vi jo den der, de andre følelsene, de mindre gode følelsene, da, som blir mye tabubelagt, fordi at det handler jo mye om at når du ikke har det så godt, så er du utrygg inni deg. Og da er det jo vanskelig hvordan skal jeg fortelle det til noen andre når du ikke er helt trygg på deg selv heller. Men jeg er litt sånn at hopp i det. For jeg har opplevd så mange ganger når jeg bare har vært meg selv, at i dag har jeg det tungt, jeg har sovet dårlig, eller jeg har fått noen dårlige ord som jeg ikke helt forstår, eller jeg synes det er tungt og det går inn på meg. Påvirker meg, så har jeg på en måte lært at ikke jeg sier det heller. For da kommer en så mye lengre, og kommer så mye mer lettere ut av den onde sirkelen.